vill vi kräva? Låt ulven leva! Vad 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 vill vi kräva? Låt ulven leva! Det handlar om att vi faktiskt internasjonalt har forpliktet oss til å bevare de truede artene, at vi også må bidra når vi samtidig vil at andre land skal bevare regnskog, redusere utslipp, beskytte biologisk mangfold og varsomt ivareta en rik og levende verden. Det er vår fordømte plikt å la ulven leve. Og hensikten med naturmangfoldloven er å ivareta naturmangfoldet i Norge. Og med den loven skal vi som land oppfylle våre forpliktelser etter Bern-konvensjonen. Og Bern-konvensjonen er en europeisk konvensjon hvor landene tar på seg plikter til å verne ville dyr og planter og deres levesteder. Det er underlig at mens forsøk på å redusere bestanden og dra på én ulv straffes med fengsel, så kan staten selv redusere den samme bestanden med 42 individer. Disse dyrene har en egen verdi, og det er vår moralske plikt å forvalte dem på en klok måte, slik at det blir plass for alle artene. Det som skjer, at dyrene bør beskyttes mot oss mennesker, og ikke det motsatte. Og da blir det aller viktigste for meg å overbringe en masse hilsninger ned hit fra alle de tause stemmene som finnes ute i små lokalsamfunn på bygda, og som vil ha sunne, sterke og levedyktige rovdyrbestander, inkludert ulv. Ja, de representerer faktisk et klart flertall i befolkningen også her, som i resten av landet. Altså, jeg har prøvd å få noen sekunders opptak av dette dyret der gjennom mange år, og jeg har fulgt flere av flokkene. De flokkene oppfører seg skvær normalt, det er normale ulver. Det er i områder hvor det ikke er sau. Det bor nesten ikke folk. Hvor i alle verden skal det være ulven i Norge hvis de ikke skal være der hvor Osdalsflokken og Julesflokken var? Kan dere forklare meg det? Og da blir det å skyte bort ulvene som å skjære seg fingrene eller fingrene. Og vi overlever jo, men vi blir mindre, vi blir såret og vi blir fattigere. Derfor er det som regjeringen har åpnet opp for, å skyte en kritisk rødlista art, det er også selvdestruktivt. Så vårt engasjement for rovdyr og artsmangfold er selvfølgelig for norsk villmark og natur, men det er også en kamp for en verden som fortsatt skal være levende, spennende, mangfoldig og rik for neste generasjon. Takk. Men min beklagelse overfor generasjonene som kommer etter, min beklagelse for at de må vokse opp i en død og ødelagt verden, vil bare være tomme ord. For da er det alt for sent. Det forrige han i Østmarka, populært kalt Fenris, han ble funnet med 5 giftstoffer i blodet sitt. Og den forrige tispa, hun ble skutt i påstått nødverge på Losby. Hvis Norge hadde vært et eksempel for andre nasjoner, så ville verdenstigrer, løver, jaguarer, pumaer og mange andre store rovdyr vært slaktet ned til et minimum. Takk og pris at mange land ikke er som Norge. Ellers hadde det ikke vært mange ville rovdyr igjen på vår planet. For ulv hører hjemme i norsk natur. Den ble fredet i 1973. Den er fortsatt kritisk truet av utryddelse, og er på den norske rødlisten for arter. Venstre ønsker ikke massedrap av en utrydningstruet dyreart. I året 2018 er det skremmende og middelaldersk når flertallet av et storting vil skyte bort kritisk truede arter, slik at rike skogeiere, jegere og en sauenæring som ikke evner å drive på en bærekraftig måte,
og med det forringer flertallets naturopplevelser. Loven skal beskytte norsk natur. Den vedtatt av Stortinget. Det et flertall i Norge som ønsker at vi skal ha rovdyr, at vi skal ha ulv. Og det på tide at regjeringen følger loven, lytter til folket og stanser denne jakta. Nå må vi som vil ha rovdyr i norsk natur kjempe for dyras rettigheter her i dette landet. Vi begynner vel nå å bli dritt lei av politikere som ikke tør å ta parti for naturen og våre medskapninger. Ulven totalfredet i Norge. Den skal ikke jaktes på når den ikke har ført til noen skade. Og likevel så vedtar myndighetene en massiv jakt i strid med både grunnloven, naturmangfoldloven og Bernkonvensjonen. Det skjærer i hjertet å se på at det skjer. Og nå trenger ulvene oss. Politikerne snakker om den skade ulvene gjør. Men vi blinde for den skade menneskene gjør? Midt i en tid hvor miljøforskere verden over advarer oss mot en menneskeskapt utrydningsbølge. Da viser Norge verden hvordan man kan lure seg unna vernekonvensjoner og få skutt flest mulig truede rovdyr. NOAH håper at dette setter den norske ulvedebatten i perspektiv. At vi klarer å se hva vårt signal til verden.